En mus henger opp klesvasken. Denne musa står på en krakk. Dette en litt høy krakk. Så her har vi sete, der man pleier å sitte, men der musa nå står. Og her har vi beina på krakken. Krakken har tre bein, ser du sånn. Det kan hende at det fire, men at vi ikke ser det ene, fordi det bak det andre. Men det kan også hende at det bare tre. Denne krakken, den blå. Og musa står på krakken for å nå opp til klesnoren. Så her har vi to stolper som som er satt fast I jorda. Og så det en klesnor som knyttet på den ene stolpen og går til den andre stolpen. Og så knyttet, festet på den andre stolpen også. Og denne klesnoren, den ganske høyt over bakken. Så musa må stå på krakken for å nå opp. Musa har allerede hengt opp dette håndkle, et oransje, kanskje rødt håndkle, med noen hvite prikker nederst, en litt sånn bølgete kant på begge, I begge ender. Og så det et putetrekk, kanskje? Det trekket man putter på en pute når man, som man kan ha på senga når man skal sove. Et veldig pent putetrekk. Her det et blomstermønster. Så et blått putetrekk med noen mørkeblå og hvite striper langs kantene. Og så et blomstermønster på resten av putetrekket. Og musa har også hengt opp et par sokker. Her det to sokker, så det ett par med sokker. De mørkegrønne. Med hvite striper. Så her har vi stripete sokker. Så mønsterne her, det stripete sokker, blomstrete putetrekk, og det teppe eller håndkle, det ensfarga. Med noen prikker nederst. Prikkete. Og så holder musa et eller annet, jeg vet ikke om det kanskje et annet putetrekk, holder over armen, og putetrekket prikkete. Så det et oransje putetrekk med hvite prikker. Så her har vi stripete mønster, prikkete mønster og blomstrete mønster, og så ensfarga. På bakken så det sopp som vokser. Soppen også prikkete. Her ser vi at soppen rød med hvite prikker. Her det to sopp, og på den andre siden så det også en sopp. Og så noen grønne planter, her det noen gress langs bakken. Og så her all klesvasken som må henges opp. Så her det en kurv, vi ser det rutete mønstret, fordi kurven vevd. Og I kurven så det våte klær som må henges opp. Så her det kanskje et putetrekk til, og en kjole, hvit blonde kjole, et eller annet. Kanskje en skjorte og en bukse. Ved siden av kurven med klesvask, så står det et par sko. Så her det to sko, eller det støvler heller. Ikke sko, men støvler. De gule, og det ett par, så det to støvler. Og disse støvlene, de har hvite skolisser som man kan bruke til å knytte støvlene. Så det det denne musa står på en krakk for å nå opp til denne kleslinja hvor den henger opp noen stripete sokker, et prikkete putetrekk, et blomstrete putetrekk og et ensfarga håndkle. Det et håndkle? Jeg ikke sikker. Det kanskje et håndkle. I hvert fall så det ensfarget.